I dagstitelen Agders erfaring med digital hjemmeføling. Agder hadde et godt utgangspunkt for digital hjemmeføling, da koronapandemien inntraff Norge. Med lang erfaring innen telemedisin kunne kommunene fort komme i gang med oppfølging av koronapasienter hjemme. Morten Laugnes, velkommen, har vært sentral i dette arbeidet, og deler erfaringer sine og refleksjoner rundt suksessfaktorer på veien videre mot bærekraftige digitale tjenester. Velkommen til Morten Laugnes, prosjektleder for Kristiansand kommune. Vær så god. Takk for det, Santiago. Takk for introduksjonen, og takk for at jeg kunne komme og snakke litt om erfaringene våre, og litt om prosessen rundt når vi satte i gang et innovasjonsprosjekt, litt sånn hastig i forbindelse med covid-19. Så jeg tenkte jeg skulle si litt om bakgrunnen for det, hvor vi kom fra i Agder, og hvor vi på vei, og litt om suksesskriteriene. Og jeg tror nok det er mange som kjenner seg igjen i det bildet her, at en transformasjon kan skje plutselig når det virkelig en krise oppstår. Og så er det kanskje noe av det som er en utfordring rundt helsesektoren i Norge i dag, der hvis du bytter ut covid-19 på den kanonkula med demografisk utvikling og eldrebølge, så kommer den kanonkula, men den kommer litt saktere. Og det er jo en utfordring for hvordan vi da jobber med innovasjon, og hvor innovasjonsdyktige vi i helsesektoren da kan være for å rigge oss mot de utfordringene som kommer frem i tid. Og så er det jo sånn at når webinar tas opp og legges ut, så er det jo greit å påpeke at dette er en presentasjon som er liksom ferskvare i dag, og i all innovasjon og all utvikling så endrer fakta seg tvers som en går, og derfor endrer vi oss også. Så det kan jo godt være at du ser dette webinaret om 3 uker, så har vi endret oss, og det er jo en naturlig del. Så først litt om hva digital hjemmeføling er, og jeg snakket litt med Tor Steffensen i Direktoratet for e-helse her i forrige uke, og de holder på å jobbe med en definisjon på digital hjemmeføling som fortsatt er under arbeid. Men for vår del så er jo digital hjemmeføling en tjeneste som da ytes helt eller delvis på avstand ved hjelp av teknologi, enten synkront eller asynkront. Og der målet med tjenesten er å fange opp tegn til forverring og bidra til økt innsikt og bedre mestring av sykdomssituasjonen for pasienter hjemme. I vår løsning som vi har en FoU-avtale med Siemens Healthineers, som vi har hatt og utviklet teknologi sammen med de over flere år. Så inneholder vår løsning en både klinisk måleverktøy, der pasientene kan svare på ulike skjema og algoritmer som er bygd opp av fagspesialister ved blant annet Sørlandet sykehus. Og du kan også koble til ulike medisinske devices, blodtrykksapparater, temperaturmålere og den type ting. Den inneholder også en videosamtale, videoløsning og meldingsfunksjon. Og du kan legge inn selvhjelpsprogrammer, og spesielt innenfor psykisk helse så ser vi at det blir større grad tas i bruk, at du legger selvhjelpsprogrammer som en del av denne løsningen. Man kan også legge inn ulike content eller informasjon og veiledninger knyttet til ulike diagnoser, treningsprogrammer, ernæringsprogrammer og opplæringsprogrammer inn i selve løsningen. Agder vi har over flere år hatt en regional styringsgruppe som er forankret i rådmannsgruppa i Agder, der vi har lagt alle e-helseprosjektene inn under en paraply som heter e-helse Agder 2030, med en felles styringsgruppe, der det sitter ledere både fra kommunal helsetjeneste i de ulike kommunene i Agder, og fra ledere fra Sørlandet sykehus, og fra KS og fra fylket som sitter der. Og da har vi lagt inn alle e-helseprosjektene inn under den paraplyen med kontaktpersoner, egne prosjektgrupper og kontaktpersoner i de ulike gruppene, som både er en forankringsstruktur og en implementeringsstruktur på e-helsefeltet, som har vært et godt fundament for å lykkes med å ta flere steg videre på dette feltet sammen. Og litt om hvor vi var på digital hjemmeføling før covid-19. Altså I februar 2020 så hadde vi vært gjennom, vi hadde en ganske lang erfaring med digitale hjemmeføringsprosjekter som går helt tilbake igjen til 2013 fra United for Health. Og så fulgte videre et prosjekt som het Telma i norske forskerregi av Norske Forskningsråd. Og så kom da Nasjonalt velferdsteknologiprogram som vi ble en del av sammen med 5 andre kommuner i Norge.
Nasjonalt velferdsteknologiprogram Digital hjemmeoppfølging, som var et RCT-studie som begynte da i 2018, og der RCT-studien var ferdig nå i 2021. Så vi hadde en del erfaring på feltet. Vi hadde teknologi, så i februar 2020 så var teknologien vår, den vi hadde da, var preget av en god og sikker løsning, men den var fundamentert i en tablet, så pasientene fikk et kit med en tablet knyttet til da, den diagnosen gruppa de var lagt i, som det var et kolskit eller hjertesvikt-kit, og en tablet som ikke var lagt på nett, men som var koblet til 4G. En god og sikker løsning, men det var ikke en løsning som da var skalerbar veldig raskt med det behovet som en kunne se kunne komme når covid-19 kom. Vi hadde også et etablert godt samarbeid på Agder, spesielt Arendal, Kristiansand og Farsund hadde lang erfaring på feltet, og hadde også bygd opp egne telemedisinske oppfølgingssentre i prosjekt. Vi hadde lang erfaring fra å samarbeide med Sørlandet sykehus, og med spesielt noen fastlegekontor, og da spesielt primærhelseteam og Sørlandsparken legesenter. Vi hadde god dialog med Helsedirektoratet, og vi samarbeider også tett med spesielt Ullensaker og Gjerdrum, som må ha en del av Nasjonalt velferdsteknologiprogram, og ha samme teknologiplattform som vi hadde, og vi hadde jo da en tett og god dialog og har hatt over lang tid med vår teknologileverandør, Siemens Healthineers. Og så kom, som dere husker veldig godt, så kom plutselig februar-mars 2020, der disse overskriftene kom, og vi skjønte at dette kom til å påvirke både oss som prosjekt, men hvordan vi jobber. Så begynte vi å se på, når vi så at her det en mulighet å bruke de erfaringene og kompetansen og kunnskapen vi har, og den teknologien vi har, til å kunne være med og bidra i en krisesituasjon. Og så jo spørsmålet liksom når du kommer i den situasjonen vi var i februar-mars i fjor, skal en da starte et innovasjonsprosjekt midt i et annet innovasjonsprosjekt. Og det klart det mange grunner til å la være. Altså det ene var jo at hele Norge stengte, så vi ble sendt rett på hjemmekontor, og ikke bare det, men ungene våre kom også. Så jeg satt jo og var liksom lærer for en 4.-klassing og en 8.-klassing samtidig. Vi var helt avhengig av å jobbe tverrsektorielt for å få dette til, så vi tenkte kompetanser. Og det klart for alle oss som har jobbet med innovasjonsprosjekter på tvers av siloer, vet du at det kan være preg av en viss grad av rød teip og friksjon. Men når vi så meldingene som kom fra Italia med tusenvis av pasienter som lå på sykehusene, der helsevesenet var sterkt presset, jeg kommet tidligere fra oljebransjen og jobbet med beredskapsledelse, og jeg liksom blitt vant og trent at man må tenke worst case. Med det, og med tanke på at når du kommer i en krisesituasjon, så det veldig greit å kunne ha noen klare verdier og en visjon som en på en måte har fundamentert i. Og vi som kommer fra å jobbe i Kristiansand kommune, så vi har klare visjoner at vi skal skape gode tjenester for innbyggerne våre. Visjonen vår sterkere sammen, og verdiene våre på stell, på lag og på hugget. Og med det som bakgrunn så var det en god unnskyldning, eller det sier at det helt klart driv for at vi kan ikke bare sette oss på gjerdet, her må vi gjøre noe. Og så det sånn at vi hadde jo da en stort kompetanseflate i Agder på dette feltet. Så vi scramblet sammen det som kunne krype og gå, og det vi hadde erfaring og samarbeid med superdyktige engasjerte fagfolk som ønsket å bidra. Så da samlet vi et raskt team med Alexander Sandnes, fastlege på Sørlandsparken legesenter. Vi hadde med oss Frode Gallefoss, forskningsdirektør, kolsguru fra Sørlandet sykehus, som har vært den som har vært med å lage og har laget algoritmen til kolsoppfølging her på Agder. Vi hadde Erik Abelsnes, forskningssjef i Kristiansand kommune og lege, og så hadde jo da Siemens Healthineers. Men det viktigste alt var at jeg og rundt meg så hadde vi et prosjektteam med en veldig bredde av mangfold av kompetanser og egenskaper som var et veldig godt fundament for å kunne klare å lykkes. Og vi har også et tett samarbeid med Universitetet i Agder, både før og gjennom dette innovasjonsarbeidet og i dag.
Så det vi gjorde, vi jobbet smidig. Så vi satte opp raskt bestemt oss at vi skal klare, og vi skal lage en algoritme for covid-19. For å gjøre det så må vi jo da klare å få inn informasjon og kunnskap om hvordan symptombildet utarter seg. Og det fikk en jo veldig mye ny kunnskap om veldig fortløpende i løpet av februar-mars i 2020. Så hele den algoritmen bak ble bygd opp mens vi fikk ny kunnskap, og der hadde vi utrolig dyktige leger som hele tiden var på. Og kom med innspill og utvikle algoritmen, samtidig som vi jobber med selve brukerflaten. Vi skjønte at vi kan ikke drive og holde på med tablets, vi må over på Bring Your Own Device, og utvikle sammen da Siemens Healthineers en app-løsning både for Android og for iOS, for å kunne ha en løsning som kunne skaleres i stor skala ved behov. Og i starten vi jobbet da i en Scrum smidig metodikk og hadde Scrum-møter hver morgen klokka 8:30, og jeg jobbet med korte sprinter for å få dette til. Så vi brukte oss selv som testpasienter også på løsninger, og når vi var ferdige liksom, å tenke at nå har vi en løsning som kan fungere, så var det viktig også å få inn og ikke bare tenke at når vi synes det bra nok, så det godt nok, for det er klart her det et stort sikkerhetsaspekt med involvert, så da leide vi inn folk til å kjøre en skikkelig penetrasjonstest på løsninger, og fikk gjort aksjoner i etterkant av det, og allerede da 19. mars så var det på NRK-nyhetene at vi hadde en løsning klar som kunne skaleres på Agder. Og her fra 25. mars i Fedrelandsvennen med et så kom det fram at vi hadde da en applikasjon og en tjeneste klar. Vi hadde da samtidig samtaler med den telemedisinske sentral, og spesielt Arendal kommune var utrolig fleksible og var veldig med på at her skal vi klare, og vi kan bygge og skalere en regional telemedisinsk sentral organisk etter hvert som behovet kommer. Men så var det jo liksom, det kom jo aldri noen sånne italienske tilstander på dette, så det var veldig få smittet i Agder, og Sørlandsbakken legesenter, de koblet på alle sine pasienter som ble smittet, og vi hadde noen få pasienter som ble koblet på i Farsund og i Arendal, men ikke noe i stor skala. Og det ble mye lavere smittetrykk enn det vi hadde fryktet, heldigvis. Helt til, så vi fikk liksom ikke testet liksom løsningen i stor skala. Vi hadde jo hatt masse dialog med Universitetet i Agder, som hadde koblet på forskning og fått et eget forskningsprosjekt knyttet til dette. Så det var mange av oss som egentlig liksom, egoistisk sett kunne tenkt oss å prøve oss å teste ut denne løsningen i en litt større skala. Og så kom jo plutselig denne her avisoverskriften at vi hadde et kor i Farsund kommune som det kom et stort smitteutbrudd i. Der Farsund kommune, en liten kommune, fikk plutselig et ganske stort utbrudd. Og så det sånn da, tenker vi over på liksom hva som skal til for å lykkes. For her har vi en kommune som har en del erfaring, de har vært engasjert på digital hjemmeoppfølging over mange år. De har fått en del erfaring i tjenesten, og så kommer jeg i en situasjon med ganske stor smitteutbrudd. Og så det et par suksessfaktorer som skjedde her. Du har en kommunalsjef som var veldig tidlig ute og sa at dette skal vi, nå kobler vi på alle smitter på en digital hjemmeoppfølging. Dette skal vi gjøre. Og vi hadde også med oss en kommuneoverlege og fastleger som da var engasjert i dette. Og vi hadde en hjemmetjeneste som da var veldig fleksibel. Så det vi gjorde i Farsund, det Farsund da gjorde, var jo å koble på alle som var smittet, fikk tilbud om å bli fulgt opp på digital hjemmeoppfølging med å laste ned appen. Og i kommunikasjon med fastlegene så ble det da kjørt ut blodtrykksapparat, pulsoksymeter der det var behov, lagt på trappa til de pasientene som da, der det var behov for. Og så kunne da sykepleierne sitte på en oppfølgingstjeneste og ha en god oversikt over alle som var smittet i sin kommune, og nettopp med å kunne forberede helsetjenesten. Så det var det som var tanken, at her kan en liksom koble på veldig mange som smittet, så kan en forberede med veldig lav oppfølgings, altså på lav grad av oppfølging, så kan en få en god oversikt over
alle som smittet, for å kunne da forberede helsevesenet, både sykehus og kommune, på den situasjonen som kan komme, som kan predikere hva slags etterspørsel som kommer av tjenester noen dager frem i tid. Så i Farsund så koblet de på alle sammen, og da fikk vi også koblet på forskningen med Universitetet i Agder og Senter for e-helse der, og det har i ettertid da blitt utarbeidet en erfaringsrapport og en gevinstrapport på dette, som dere kan også finne på ehelseagder.no. Det vi kunne se som hovedsak var at de pasientene som ikke hadde underliggende sykdommer, og ikke heller var veldig bekymret for smitten, eller var veldig syke, de hadde ikke noe sånn følte ikke et veldig behov for å kunne bruke en sånn applikasjon, en oppfølging. Men alle de som enten hadde underliggende sykdommer eller var bekymret, de opplevde det som veldig trygt, og daglig kunne bare svare på noen spørsmål om hvordan det stod an, og visste at det var en oppfølgingstjeneste i den andre enden. Ikke nødvendigvis at de tok kontakt daglig, men de visste at det var noen der som kunne reagere hvis det var behov for det. Og vi ser også at covid-19 og fremskylder digital oppfølging ikke bare ut i kommunene. Sørlandet sykehus tok jo også utgangspunkt i algoritmen og løsninger som vi utviklet i sammen. De hadde også en anskaffelse på samme teknologi som kommunene i Siemens Healthineers, og gjorde en tilpasning av den algoritmen til sykehusbehov, og satt i gang med oppfølging fra sykehus. Så det er jo også at vi hadde flere caser der du kunne starte med digital hjemmeoppfølging ute i kommunene, overføre digital hjemmeoppfølging over til sykehus, og så tilbake igjen til kommunene på samme løsning. Så var det ikke så mange covid-19-pasienter som sykehus har fulgt opp, men det som er en interessant ting er også å se på hva slags effekter har det når en kommune, en organisasjon, starter i det små i den ene enden, hva slags effekter får det lenger bak. Og det en kunne se på Sørlandet sykehus var jo at den startet med digital hjemmeoppfølging for covid-19, og så var den nyfødtposten som kanskje var den som tok ut største gevinst ved at de fikk høre om løsninger, og lagde et eget skjema for oppfølging fra nyfødt, og kunne skalere det ganske raskt fra sin post. Og det ser vi også i Farsund kommune, der du starter med en måte å følge på, og så får du erfaring, og så deles den innenfra, og så tas det i bruk i andre deler av tjenesten. Det var litt om hvor vi er i dag. Så i dag så har vi en oppfølging fra regional telemedisinsk sentral. Vi har en regional telemedisinsk sentral som kan da serve alle kommunene i Agder og utenfor. Vi har 20 kommuner i Agder som nå har en samarbeidsavtale med regional telemedisinsk sentral for oppfølging. Og vi har også hatt erfaring med Kongsvinger kommune har over flere år hatt over 20 pasienter med kols som har blitt fulgt opp fra Agder. Og du en kommune i dag, et eller annet sted i Norge, som ønsker å starte opp med digital hjemmeoppfølging, men ikke helt har kapasitet, så har vi muligheten til å kunne koble på pasienter fra andre regioner hvis det er behov for det. Vi har også oppfølging fra tjenestene. Vi har oppfølging fra hjemmetjenesten. Det vi har gjort nå, fordelen med en konsekvens av det innovasjonsarbeidet med covid-19, var jo at vi kom oss endelig over på Bring Your Own Device, og det gjør også at vi har en mye mer fleksibel flate både for bruker, men også for oppfølger. Så nå kan det nå være en oppfølger, ikke bare fra en stasjonær PC, men den kan være oppfølger fra sine devicer, eller de tablettene for eksempel, som hjemmetjenesten bruker. Så nå jobber da spesielt Farsund kommune, jobber da nå med å utvikle forløpet med hvordan den følger opp ute i hjemmetjenesten, og sprer det til andre kommuner rundt med et onboarding-program og opplæringsprogram. Vi har oppfølgingstjenesten også, og det ser vi der den virkelig nå begynner å skalere, er jo da oppfølgingstjenesten innen psykisk helse. Flere kommuner i Agder nå som får opplæring av oss i prosjektet, og som begynner å ta i bruk
digital hjemmeoppfølging innen psykisk helse og bruk av løsninger og selvhjelpsprogrammer som innen løsning. For dette da spesielt mot grupper som veldig digitalt modne, og som kan se gode gevinster på å sette i gang med digital hjemmeoppfølging. Der du raskt kan komme i gang med gi en tjeneste til pasienter som innbyggere som har behov. Vi har oppfølging fra primærhelseteam. Vi har hatt 2 primærhelseteam i Kristiansand som har hatt digital hjemmeoppfølging for sine pasienter, og de alle især Sørlandsmarken legesenter som nå fortsetter å følge opp sine pasienter fra digital hjemmeoppfølging, spesielt kronikergrupper. Og så har vi oppfølging fra sykehuset. Der jobber vi både med telesår, men vi har også vi svært heldige i Agder at vi har en kolskoordinator fra Sørlandet sykehus i Arendal, som rekrutterer og inkluderer pasienter på digital hjemmeoppfølging fra sykehuset, og når pasientene blir utskrevet, så følger sykehuset opp denne oppfølgingen en periode, og så kan en overgang til regional telemedisinsk sentral og kommunen der det behov, sånn at pasienter kan oppleve en sømløs overgang mellom sykehus og kommune. Og så har vi et spennende pilotprosjekt nå, der vi har 2 fastlegekontor i Kristiansand som tester ut digital hjemmeoppfølging fra fastlegekontor, der fastlegen som initierer digital hjemmeoppfølging og følger opp sine pasienter selv uten at det andre på en måte involvert i det. Det var en rask, vi har jo nå muligheten, og det vi ser nå, at vi har muligheten for en sømløs pasienttjeneste, en pasientreise, der du starter opp med digital hjemmeoppfølging fra sykehus, overgang til kommune, med kobling på fastlegen, og da begynner den jo å ligne på en tjeneste der pasientene kan bruke samme teknologi og oppleve at helsetjenestene snakker sammen i har lyst til å si et helsefellesskap. Vi jobber nå med onboarding av nye kommuner i Agder. Så nå jobber vi med vi har laget et eget opplæringsprogram, og alle de kommunene som har signert samarbeidsavtale med prosjektet, og som ønsker å ta dette videre, så reiser vi nå rundt og har opplæring og onboarding av de kommunene, der vi både setter inn i løsningen hvilke muligheter som ligger der, og hva som skal til i kommunene. Og det vi ser, jeg tok med et bilde, vi hadde et møte med Evje kommune i forrige uke, og der har du på en måte lite kinderegg av hva som skal til for å lykkes. For her har du en toppleder, en kommunalsjef innenfor helse, som sier at dette skal vi gjøre, som setter retning. Vi har en tjenesteleder som engasjert og løsningsfokusert, og så har du dyktige, engasjerte fagfolk ute i tjenesten, som ønsker å ta og begynne å få bygge opp kompetanse, og så begynne å ta i bruk digital hjemmeoppfølging i små skala. Og det tror jeg det viktigste steget, at en begynner smått og gjør seg erfaringer selv, og begynner å gå den veien for å kunne lykkes med en digital transformasjon frem i tid. Så det jo sånn at vi skulle ønske at livet var bare solskinn og blå himmel. Men sånn det jo ikke. Vi jo fra Sørlandet, så vi jo vant med at havet ser jo ikke sånn ut fra fastlandet. Havet ser gjerne mer sånn ut. Og sånn det jo litt som å jobbe med digital transformasjon, at det en del barrierer og skjær i veien. Og spesielt her sørpå så vi også, det en ting med de skjærene vi ser, men så det jo også de skjærene vi ikke ser, men som vi vet der. Så det viktig at her det mulig å komme gjennom, det vann som renner, og det viktig å ta fokus på det. Men vi har jo, kan jo si litt om noen barrierer som en også merker til, og det jo organisatoriske barrierer, der vi sliter med manglende rolle og ansvar i drift, som hindrer skalering og implementering. Vi merker omorganisering og led og bytter, og mangel på eierskap og forankring, det påvirker innovasjonsevnen og fremdrift. Vi merker også at det en stor forskjell på kommuner og organisasjoner som har lokal strategi og handlingsplaner for e-helse, og ikke minst også tatt det inn i budsjett- og økonomiplanlegging. For hvis du står der og gjerne vil, men ikke har noen midler å bruke, så vil det være en utfordring. Og det en ting, spesielt når du bruker digital hjemmeoppfølging, der du kan erstatte en tjeneste i dag med en gang, der du virkelig, så det mye lettere å sette i gang. Men hvis det mer snakk om der, som det ofte altså i en sånn type tjeneste, som
der oppgavene det ulik hvor oppgavene kommer, hvor gevinstene kommer. Dette finner vi ut av mens vi går, så vil det fort kunne være en utfordring. Det også utfordringer med politisk ledelse, så det dette med å forstå investeringsnivå og sammenhengen til gevinstrealisering. Og så tenker jeg at det må mye med midler inn i forebyggende helse. Altså det et paradoks, at de brukes i dag 10,8% av bruttonasjonalprodukt på reaktiv helse, mens det 0,3% kun på forebyggende. Og det tenker jeg en kjempebarriere for skalering av e-helsefeltet. Kompetanse også en faktor. Vi trenger å øke kompetansen både på ledernivå i digitalisering, innovasjon og endringsledelse. Og det vi ser, som viktig faktor jo kompetansebehovet ytterst i ledelsesnivå nærmest tjenesten på enhetsledernivå. Har du enhetsledere som både har kompetanse og engasjert, så det en faktor for å klare å lykkes. Og så det å øke kompetansen til helsepersonell ut i tjenesten. Altså både det hvordan være en digital oppfølger, eller hvordan være en sykepleier eller helsepersonell i en digital tidsalder. Det også selvfølgelig en teknologi og en barriere, der du har mangel på integrasjoner og kommuner som binder seg til enkeltløsninger. Løsninger fragmentert, ulike administrasjonssystemer, mangel på informasjonsdeling som skaper dobbeltføring, og selvfølgelig mangel på integrasjoner til EPJ-systemer og sånt, som barriere for skalering. Og kanskje ikke minst det kultur, altså et suksesskriterium for å øke innovasjonsevnen jo ikke bare ha en sterk kultur, men en sterk endringskultur. Så det å jobbe med kulturen i organisasjonene sine jo svært viktig. Og sist, men ikke minst, det jo dette med finansiering og forretningsmodeller. Altså digital hjemmeoppfølging skaper nye tjenestetilbud. Men det et paradoks at finansieringsmodellene skaper barrierer for utbredelse av digital hjemmeoppfølging når tjenestene designer for å skape gevinster for begge parter. Takstsystemet ikke rigget godt nok. Vi ser for eksempel det at hvis du skal starte med digital hjemmeoppfølging fra sykehus, og så overgang til kommune, der du starter med implementering fra sykehuset, og der pasienten blir lært opp, så kan du ikke takste når du læres opp på sykehuset. Men hvis sykehuset reiser hjem etter 2 dager og lærer, så kan du takste. Og det samme ser vi på fastlegesiden, at det mangelfullt takstlegesystemet ikke rigget godt nok for å kunne skalere tjenesten. Og så det jo klart, det krasjer da med finansieringssystemet mellom sykehus og kommune. Og så har vi også en utfordring i forhold til forretningsmodellen til kommunene, der forretningsmodellene til teknologiselskapene ofte basert på mer abonnementsløsninger, der du har månedlige lisensavtaler, og så møter en kommune som har en forretningsmodell som har det som skiller mellom drift- og investeringsbudsjetter. Så hvis du skal ta månedlige leasing-lisenskostnader, så må det tas av driftsbudsjettet, og der det ofte ikke midler. Så må en barriere for å klare å skalere. Og så det jo noen ting som jeg tenker at, for det kan fortsatt sånn at jeg tenker at shit, her det så mye barriere at vi sitter på gjerdet og venter litt til, og det tenker jeg ikke en god løsning. Jeg tror det viktigste løsningen her å så begynne å ta det første steget, og ikke tenke at du skal se hele trappa før en begynner å ta det første steget. Så begynn med å jobbe med å skape en endringskultur. En må sikre forankring i alle ledd, og det jeg merker godt. Det også sikre forankring helt fra toppledelse i kommunen, helt fra politisk toppnivå, toppledelse i kommunen og helt ut i tjenesten, at det forankring på at dette skal en jobbe med. Dette med å investere i kompetanse viktig. Ikke vent til du har alle svarene, men ta de første små stegene, begynn i det små og bygg erfaring. Det ser vi de kommunene som begynner helt i det små, gjør seg erfaringer selv, så skalerer nå raskere integrere digitale tjenester i kommunene sine. Og så vil jeg oppfordre kommuner til å prøve å jobbe mer smidig. For at det å jobbe med innovasjon ikke alltid, så du sitter ikke på alle svarene, så det ikke alltid at en sånn type fossefallmetodikk riktig, men det å heller jobbe mer smidig. Og sist, men ikke minst, så en liten sånn, siden det fredag, så det jo en liten hilsen fra meg, og tenker at vi bruker et lite halvt minutt på dette.